Ok, så du trenger nye høyttalere. Men skal de være aktive, passive, gulvstående, bokhyllehøyttalere, eller hvem vet, kanskje trådløse? Slapp av, pust med magen, her er det hjelp å få. Vi kan dele opp høyttalere i tre hovedkategorier. Passive, aktive og trådløse. Passive høyttalere er den tradisjonelle typen høyttalere som du kobler til en forsterker med et par høyttalerkabler. Dette er den enkleste oppgraderingen av ditt eksisterende stereoanlegg, sett at det stereoanlegget er av den tradisjonelle typen. For da trenger du bare å skifte ut høyttalerne mens du beholder forsterkeren din. Og innunder passive høyttalere så finnes det også to kategorier. Gulvhøyttalere og bokhyllehøyttalere. I stedet for å sette høyttalerne i bokhylla, så bør du sette høyttalerne på et par stativer ut på gulvet litt ut fra bakveggen, da får du best lyd. Fordelen med kompakthøyttalere, som jeg liker å kalle de, er at du ofte får bedre lyd enn gulvhøyttalere i tilsvarende pris. Fordi kabinettene blir stivere, du slipper den aller dypeste bassen som kan lage problemer med forvrengning og sånt internt i kabinettet. Og mindre materialer fordelt på det samme budsjettet gir da plass til bedre kvalitet på hver komponent. Hvis du ønsker best lyd for pengene, så er bokhyllehøyttalere ofte å foretrekke. Ønsker du derimot mest lyd for pengene, så er det gulvhøyttalere som gjelder. Her får du fyldigere bass, større lyd som fyller et større rom mer med lyd. En fordel med gulvhøyttalere er også at de kan spille høyere med samme mengde effekt fra forsterkeren, slik at du med en litt strømsvak forsterker, så kan du spille høyere på et par gulvhøyttalere. Vi har også aktive høyttalere, hvor forsterkeren er innebygd i selve høyttaleren. Sånn som her sitter det en forsterker på innsiden i kabinettet, og dermed så trenger du strøm inn i høyttaleren. Dette er det vi kaller masterhøyttaleren. Og her går det en høyttalerkabel ut herfra og inn i slavehøyttaleren, som er høyttaler nummer to. Her har du også innebygd Bluetooth, så du kan spille trådløs lyd rett fra mobilen og ut av høyttaleren. En veldig enkel måte å gjøre det på, og den enkleste veien egentlig til et komplett stereoanlegg. Hvis du vil ha noe enda råere, så kan du gå for et par med helaktive høyttalere. Der er det elektroniske delefiltre, og du har egen forsterker til hvert eneste høyttalerelement for å få best mulig dynamikk. De er mye dyrere og mye bedre. En veldig populær høyttalerkategori er de såkalte multiroms-høyttalerne. De er koblet til hjemmenettverket ditt, og det betyr at en høyttaler som er koblet på soverommet og en annen høyttaler som står og spiller på badet i en annen etasje kan spille samme musikken helt samtidig. Eller du kan styre de hver for seg. Det finnes mange ulike typer. Vi har for eksempel Sonos. Her er den minste. Her er den største til Sonos. Vi har Heos, som er Denon som lager. Og så har vi noe som heter Blue Sound, som står her. Det finnes mange andre konkurrerende typer. Alle gjør basically det samme, nemlig å spille musikk enten fra en app, eller for eksempel du kan bruke Spotify Connect, og så synkroniserer du høyttalerne til å spille den samme musikken. Eller de kan operere som separate stereoanlegg. Til slutt så tar vi med smarthøyttalere. I Norge så er da Google mest aktuelt, fordi den snakker faktisk norsk. Det er eneste smarthøyttalersystemet som snakker norsk så langt. Dette er høyttalere du kan snakke til, du kan spørre om hvordan været ser ut, du kan få dem til å spille musikk gjennom disse høyttalerne her, som ikke er så veldig bra. Men du kan også få dem til å spille musikk gjennom hovedstereoanlegget ditt, hvis det anlegget har innebygd Chromecast. Så mulighetene er mange med smarthøyttalere. Mange tror at dette er fremtiden innen musikklytting og smarthjem. Vi har testet et bredt utvalg høyttalere i mange slags kategorier og prisklasser. Gå inn på våre hjemmesider og les om dem.